10. 5, 4, 3, 2, 1. Kjør! 5 venstre forsi. Krøn 1 forsi. 6 venstre ned og fall inn i 4 høyre. 60. 5 høyre minus fall. 50 kort, 4 venstre pluss og inn. Til hånd midt på trøkkere. 100. Hold venstre til lite strøk i 6 venstre minus. Den har hammeren. 50. Slag krøn på 4 høyre. 80. 2 høyre i den til krøn. 60. Plass 6 venstre minus. 80. 7 høyre. 150. Venstre på krøn, hold inn. 100. 7 venstre, 150. Mal 4 høyre, 9 på stånd. 4 venstre, 9 på stånd. 23 høyre, 300. 50 vinkel høyre, pluss. Vi veier noe annet inn. Til krøn, 100. Slått 6 venstre pluss, hold inn i 5 høyre minus stånd. I kort 6 venstre, hold inn i 4 høyre. 60, 4 venstre pluss. 50, 6 venstre pluss. 30, 5 høyre over liten løft til 4 venstre. 50, 50, 4 venstre minus på krøn. 3 høyre. 30, 20 meter langt krøn i 3 høyre. 50, 9 hopp. 50, plastikk venstre. 50, 4 venstre pluss 9 til 2 høyre. Og det er åter plass. 20, 2 venstre. 3 høyre på krøn. 2 venstre på krøn. 30, 12 innre plan, 4 høyre. 50, 2 høyre minus. 50, 2 venstre, 4 venstre, hold inn i 3 høyre som åpner over krøn. 40, 6 venstre på hopp, hold inn, 80, hold inn i 1 venstre. 3 høyre lang. Til plass 5 venstre. 60, 2 venstre. I 4 høyre. 100. 4 venstre hold inn i plass 5 høyre. 100. Plass 6 venstre pluss med krøn hold inn. 80. Krøn i utstilling 6 høyre. Den er langt på krøn. 50. 5 høyre. Og det lite press. 80. Hold midt over krøn. 100. 4 høyre pluss med krøn. Det måter over krøn. 80. 6 venstre langt til. 5 høyre. Break to hook 3 venstre. I plass 6 høyre på krøn. 80. Plass 5 høyre på mål. 80. 4 venstre. Yep. Det er 44. Jeg har ikke lært kjørt. Hva kjørte du fort? Ja, det er det.